I stedet for Mercedesen, så har de byttet ut til Viper her. Så her, Kenneth, sånn ser bilen din ut. Gi litt gass, da. Nå, Jonny, hva sier du? Nei, måløs. Nei, det ikke. Det er helt utrolig. Hæ? Skal de ha en Viper av bukken? Her er setene til Kenneth. Ganske stilige. So the interior was perfect. So if you, for example, cover this. And so we need such a machine to do the testing of this. And there you can see one picture with an engine. Det testrommet til maskinen her. Monterer meg på å kjøre den i. Det teststasjon. Rett og slett en jig som de kjører bilen i. De kan teste opp til 1400 hestekrefter. Og foran her har de luftmaskinen til å kjøre luft til bilen med avkjøling. G-vagen til eksosskiftet ser ut som. Vi skal faktisk ha ut eksosen på siden her. Og så er det en ny Viper i bukken. Give some of that gas in place. One! Ja, nå jeg i drømmeverden. Av alle ting her i verden. Så jeg nå inn i Maybach. Jeg, det her har jeg lenge ville ha vært å kikke på. Her er du da skuffeseksjon. Og så må vi bare få med en ting, Jonny. Åh, oppe i taket da, så sitter jeg. Speedometer, klokke. Og temperaturfølger. Så har du da TV-skjerm i hver stol. Og masse andre knapper. Her er neste familiebilen, Jonny. Ja, om 40 år så ender det inne i en økonomisk rekkevidde, så vi får se da. Dette er da Maybach.
de sier det den simpleste utgaven, men jeg vet ikke, altså. Den var liksom spørsmålstegn på om vi hadde lyst til å se den, for det var den minste. Ja, det her bare helt konge. Det da et Mercedes-produkt, over S-klasse. Business-klassen var, som de fleste kan se, på mange blir skrivet, men også er det kraftighet og alt. Så en C-klasse med 6,1 liters maskin. En 211. Nye E-klassen, helt standard fra Mercedes. Det har vel bare fått på noe bra besyr der, ser det ut som. Så har du en S500. Så fant vi en detalj her da, med litt føl på panser og sånn. Og etter det jeg vet nå, så har Arne og jeg også en sånn. Yes. En sånn en. Yes. Så har vi en G-Wagen. V8-er selvfølgelig. M-klasse.